Men får ikke vi bruke denne kontoret? Nei. Sofaen solgt, ikke sant? Jeg selger sofaer i Strømsgodset nå. Det det som min nye oppgave. Hjertelig velkommen til første episode av Sofapraten. Vår nye serie hvor vi skal ha noen episoder i denne sofaen fra Fagmøbler. Første gjest Lars Vilsvik. Selvfølgelig etter å ha spilt 400 kamper for Strømsgodset, Lars. 401 nå. 401. Blei det. Som vi pratet om litt i går etter kamp mot Eik. Nå starter reisen mot 500. 500. 400 glemt, så nå det 500. Men vi får ta kampen på søndag før vi glemmer det, kanskje. Ja. 500 vel et stykke opp dit også. Ja. Men det var jo et stykke opp til 400 også. Det var det. I hvert fall da du kom inn på prøvespill i 2009. Jeg trodde ikke det skulle bli 100 en gang. Men det ble 500 til slutt. Ja. Ja, 400 i hvert fall. Eller har du, du er innstilt på 500? Jeg sa 500 nå, ja. Nei, det ble 400. Ja. Så kanskje, ja, vi får ta en kamp om gangen. Ja, men 400, hvis du prøver å sette litt ord på det, hvor stor er den prestasjonen som du ser på det? Jeg har selv faktisk ikke tenkt så mye på det. Ikke sett på det som så veldig stort. Jeg tenkte ja, 200, 300, 400. Men jeg skjønte at det er stas for mange, og mange synes det er en bra prestasjon. Og så tenker man jo selv litt over det, og tenker det har jo blitt mange kamper. Så et eller annet har man jo gjort det riktig på veien. Da. Mm. Så, men det er ikke sånn at jeg går rundt og tenker så veldig mye på det, egentlig. Det kommer litt mer inn. Den dagen du er ferdig. Ja, det tror jeg kanskje. Som jeg også pratet om litt før. Den dagen det er over. Er det ikke sånn vi mennesker er når vi savner det først når vi ikke har det lenger? Mm. Så kanskje det er da det setter seg litt, og ja, man begynner å reflektere over det da. Så blir det jo, det blir en litt spesiell kamp da. Du skal jo hylles nok en gang. Du har jo blitt hyllet før på Marienlyst, men ja. Litt ekstra nå. Både av supportere og klubb. Det, gjør det noe med sånn inn mot kampen mot Haugesund? Nei, det gjør for så vidt ingenting utenom at Rune plutselig sender meldinger og ringer, som han vanligvis ikke gjør. Men ellers gjør det sånn sett ingenting. Det er en kamp vi har lyst til å vinne, og det er en vanlig kamp som alle andre. Og så går vi for å vinne den. Mm. Hva tenker du da? Inn mot matchen? Ny hjemmekamp på Marienlyst? Nei, gleder oss. Føler vi ser liksom at laget blir bedre og bedre med, på de tingene vi øver på. Og hadde en veldig god første omgang mot Odd, og så føler jeg liksom hele veien har blitt litt bedre og bedre. Så vi bare gleder oss, og jeg tror vi og mener vi skal ta 3 poeng. Mm. Så enkelt er det, men det må jo legges ned en jobb for å få det også da. Mm. Det er jo litt sånn, altså hjemmekamp, her hjemme. Spesielt, så skal vi jo ha de 3 poengene. Der føler du du skal ha 3 poeng. Mm. Helt klart. Ja, og det som du sier da, litt sånn fremgang nå, føles du ut som. Det var litt sånn at det løsnet litt offensivt mot Odd. Ja, det er jo kanskje, vi har jo pratet litt om det før. Det er jo en ny formasjon for de fleste i hvert fall. Mange har spilt andre formasjoner de siste årene. Så når du liksom får ballen og ser etter løsninger, så tar du deg et sekund og kikker, ikke sant? Men etter hvert, så når du har gjort ting mange ganger, så vet du bare hva du skal gjøre. Du slipper å tenke. Og dermed går jo alt litt fortere også. Og så har vi fått justert avstanden i laget litt, så at det blir lettere å spille på det vi har lyst til å lykkes med. Og det liksom kommer sakte, men sikkert mer og mer. Mm. Og det så man veldig godt mot Odd, tenker jeg da. Det har vært litt inne på før og for så vidt, men vi kan jo, nå som du er litt mer inn i, vi er kommet litt lenger inn i sesongen da, når du da har spilt, for å overdrive litt, 400 kamper i 4-3-3 på høyre bekken der. Ja. Og så da, det er en litt, altså en wingback-rolle. Selv om du jo har vært litt inne i ja, den rollen før. Ja, jeg har jo egentlig spilt nesten wingback uansett. Ja, det var i hvert fall sånn i glansdagen. Ja, så var det, da var det jo liksom bare der oppe uansett. Mm. Nei, hva er forskjellen? Sånn sett er det ikke så mye forskjell. Det er den største, det er litt forskjell selvfølgelig, men den største forskjellen er kanskje at som bekk kan du bli med i angrep. Som wingback må du bli med i angrep, ikke sant? Så selv om du... Eller hvis du er litt sliten, da, så kan du stå over et angrep, ikke sant? Det går helt fint. Som wingback må du være der liksom uansett. Det er ikke mange angrepene du har stått over i siste året. Nei, men du har muligheten i hvert fall. Du har liksom, ok, den her står jeg over, liksom.
Det kan vi ikke nå. Mm. Det kanskje den største forskjellen, og så det... Hva skal jeg si? Du føler på en måte du har kanskje på en måte litt mindre ansvar bakover, for det rett og slett flere ved siden og bak deg. Mm. Ikke mindre ansvar, men... Ja. I hvert fall litt mer trygghet, da, kanskje? Ja, ikke trygghet heller, for det går så greit, men du føler liksom det flere som tar seg av den jobben, da. Mm. Og det vel egentlig den største forskjellen. Og så det selvfølgelig noen justeringer her og der, men det ting som går fort, da. Og så det andre ting du kanskje må jobbe litt mer med. Og da, ja, 400 kamper og alt det der. Hvordan har du det i Strømsgods akkurat nå? Ikke bare i denne Formel Blur-sofaen, men i klubben generelt om dagen? Nei, veldig fint. Men jeg tror det en bra stemning i gruppa. Folk synes det gøy å komme på trening. Det gøy å trene. Det hva skal jeg si, lite klaging. Folk gjør det de skal, for folk har lyst til å bli bedre. Og det sånn det skal være. Og så tar det litt tid å bygge en sånn kultur, så det ikke gjort fra i dag til i morgen. Men du ser liksom sakte, men sikkert at det går oppover, og dit man liksom ønsker å komme. Da. Så jeg personlig trives veldig godt. Har det gøy med å spille fotball, og trives veldig godt i gruppa. Så det ikke så mye jeg skal klage på, altså. Jævlig deilig sofa, da! Ja, sofaen fin, da. Ja, den er faktisk deilig. Jeg skjønner hvorfor Børre ikke har lyst til å gi slipp på den, altså. Jeg kan tenke meg at du ligger jævlig godt når du først ligger sånn. Hvem det som ligger mest i sofaen her, da, Didrik? Børre. Jørgen oppe i den sofaen fra tid til han. Ja. Han er det. Ligger ikke sånn, da. Ta seg en kaffe. Jeg tror jeg vurderer arbeidet som sånn.